man kan ha mange sånne vikarierende motiv med å holde på med musikk. Det er veldig tiltalende å få applaus eller alle disse her omkringliggende tingene, men det som alltid på en måte står igjen til slutt, er at det er artig. Det er hvor drivkraften for meg egentlig bestandig er, da. Det jeg egentlig prøvde å eie litt med Steamdom var at det på en måte var litt sånn der min sånn der mitt livskrise motorsykkel på en måte. Så fant jeg egentlig bare ut at det jeg aller mest lyst til er på en måte å ikke ha noen sånn grense, da. Det er noe sånn å være musiker på en måte, man blir jo hele tiden vurdert utifra en haug med parameter og sammenlignet med utrolig mye forskjellige ting, og så det er liksom deilig å bare gi faen egentlig, da. Det blir som når jeg var liten og bygde Lego, liksom. Det var sånn, jeg tok den, og så satte du den oppå der, og så, ja, faen, den begynner å ligne på et eller annet, sånn romskip, kanskje, eller et eller annet, og så, nei, forresten, ikke romskip, jeg må bare rive av litt igjen, og så, ja, så blir det på en måte bare en eller annen struktur utfra, da. Så sånn akkumulativ kunst, tror jeg, det man kan kalle det. Startpunktet er egentlig at forrige skive er ganske sånn, det er ganske mye som skjer på land, egentlig. Det er mye tog, analogier, og det er caterpillar som kryper langs, og det, man flyger litt over folk som danser, og det er forskjellig. Det er sånn, mange ting som skjer i den delen av biosfæren, da. Men på slutten av plata så kommer det et spor som heter Through the Mantle, der man på en måte liksom stuper ned gjennom skorpa, da. Så sånn litt cheesy sånn teaser-opplegg det her, da, men den andre skiva, den fortsetter ned i der, da. Så det er mer moll, og det er mer jord, og det er mørkere, og hele teksturen på alt er litt annerledes, da, enn på den første. Jeg bare gleder meg vanvittig til å liksom få delt det med folk. Jeg har holdt med det her i veldig lenge nå, i halvandet år snart. Så jeg er veldig klar for å få spilt det.